si det godt. Okay, jeg tar ballen først da, for jeg vet ikke, fordi så faller alt sammen. Klar, ferdig. Det er North. Ja. Jeg finner inn den for stengen, så gjengen er i hvert fall inn. Thank you.
rikere ut på her. Selv om man alle ser gammel. Det var kondisjonen det hjelper på til slutt. Det ser ut for deg. Stemme spinne? Ja. Sjette sjon for noen år tilbake. Nå da! Nei,
Fyller. Kjente den godt. Kom igjen, kom igjen! Nydelig! Bra! Yeah.